Hallo folkens, det er Tigersnakker, og velkommen tilbake til en ny episode av Driver et eller annet. Vent nå, jeg glemmer navnet på det spillet her hele tiden. Det er Planet Coaster, vi spiller selvfølgelig. Jeg er så vant til å si Roller Coaster, men det er jo veldig feil spill. Det er veldig likt, men det er feil spill, det er jo ikke samme navn. Så ja. Nå skal vi ta oss og åpne berg- og dalbanen. Så jeg tenker vi kan trykke på open, og så ser vi hvordan populariteten blir på dette. Dette her må da bli en kjempehit for de som liker sånt. Allerede den første gjesten har kommet. Og det tok ikke veldig lang tid for hele jævla rukla av resten av folk å komme her nå. Jeg ser at køen er for liten. Eller de får faktisk lastet den ganske bra med folk da, så det er ikke sikkert at det blir så umiddelbar mye kø. Så det kan faktisk gå til det her. Men vi får se. For det, allerede nå så er jo køgreia her halvveis liksom. Så vi får se. Men det viktigste er at vi begynner å tjene litt penger på dem. Det er veldig, veldig viktig at vi gjør. Ok, greit. Folk strømmer jo konstant på her nå faktisk. Det er det som hadde noen stopp. Et lite stopp, det er lite sånn startrush, det er det jo. Men det er mange steder her nå som køene begynner å dra seg opp på. Det er jo veldig bra for så vidt. Jeg tenker litt mer på noe sånn litt mer praktisk, hvordan skulle jeg fått til en utgang her egentlig. Eller hvordan skulle jeg fått til en sånn VIP-ting her. Som er mest egnet. For jeg ser at jeg har gjort den der utgangen på en jævla teit måte i forhold til sånn der VIP-inngang. Den har jeg ikke vært helt heldig med. Men foreløpig så er det ikke noen sånn kjempefull kø. Og folk bruker penger her, ser vi. Men det er også penger som går ut. Når det kommer til penger, så tror jeg vi skal slå ihjel de låna vi har. Sånn at vi blir kvitt disse smålåna, for de er det virkelig ikke vits å ha. Jo mindre lån, jo mindre utgifter. Så trykker vi på X-en på den. Her har vi, vi må ikke ta så fort. Så her ser vi folk, de er lignende litt på de Sims-uttrykkene. Men du må pisse noe jævlig, hvorfor går ikke du på toaletten da og pisser? Vi har jo dass her liksom. Dere skal se Steffen, vi må nesten oppgradere dem, det har vi greit å gjøre. Så, her har vi da han er jo da vaktmesteren, han kan nå få opplæring, og det er kjempebra. Så er det disse folka her, de skal ha opplæring. Sånn, så er det på han også. Han kan faktisk ikke få opplæring helt ennå, det er endelig for tidlig. Utrolig nok. Og så har vi han, vaskemannen, han kan få opplæring. Og så har vi de som skal gå rundt og gjøre folk glade. De kan ikke få opplæring, men de er ikke... Eller kan de? Nei, de kan ikke. Eller han ene kan ikke få opplæring. Og han er ikke videre fornøyd med... Med noe som helst, egentlig. han er litt sånn misfornøyd, og det er jo på rødt her. Så jeg vil gjerne vite hva er det han tenker for noe. I need more training to do this for too much work. My workload is very low. Jo, men jeg får jo ikke lov til å gi dem en opplæring, mann. Kanskje vi burde ansette en person til. Fordi parken, den er ganske stor. Eller den er ikke stor, men det begynner ganske mange i den. Så jeg tenker vi kanskje kan ta oss og hyre en sånn der morsom carry til. Prinsesser er de veldig glad i, så vi hyrer inn en prinsesse. Jeg tenker det er greit, vi hyrer inn en prinsesse der. Her sånn så går køen ganske greit. Hva er tilbakemeldingen fra folk? Er de fornøyd? Så 21% sier at køen går bra. 22% sier køen går quite quick. Ja, men så bra. De er stort sett tilbakemeldingene. Ja,
De er stort sett fornøyde, egentlig. Og her tjener vi jo da 13... 13 dollar per tur, og vi ser da hvor mange som ønsker å ta den Bagdadbanen. Vi tjener jo penger for hver tur, så det blir jo litt da. Men jeg tror at jeg snart har lyst til å lage en sånn der VIP-inngang på diverse attraksjoner. Her sånn så er det en ganske enkel sak, for her har vi ganske mange muligheter. Jeg tror jeg har lyst til å gjøre det. Jeg vil lage en... så vi trykker på P, vi trykker på X. Vi skal lage en VIP-inngang. Nei, det skal vi ikke. Det skal vi ikke gjøre, fordi vi må først ha en informasjonsdisk. Hvorfor ble alle pengene mine borte nå? Hvor ble jeg pengene mine? Så alt forsvant. Absolutt alt forsvant. Hvor ble de her? Kan være den delen av gjelda som ble betalt også, det vet jeg ikke. Så vi spoler litt. Sånn at vi kan spole litt til at vi får litt mer catching. Jeg burde egentlig legge opp noen trær og sånne ting, men det gidder jeg ikke å ta helt ennå. Men skal vi se, vi trenger en infodisk, så vi tar den, og så går vi på info. Den har vi ikke, så da må vi rett og slett lage en. Og folkens, når dere gjør dette her, så dere vil merke med en gang at dere kommer her og så, oh my god, her var det jo ingenting. Det dere gjør når dere skal gjøre dette her, er at dere går inn her, så går dere på research. Og her ser dere da at current research spend, altså mye penger det er brukt på research, current research projects, new items available, og ja, alt det der. Og total research spend, det vil si at det er det her som tilsier hvor mye dere faktisk har brukt. Den her tilsier da hvor mye dere har, hvor mye dere bruker akkurat nå da, slik jeg har forstått det. Så vi tar start research, og her ser du alle de forskjellige kategoriene. Vi skal ha en facility information kiosk. Det tar akkurat nå 30 dager. Jeg vil sette opp det nivået litt av denne, så vi setter den ned på 500. Slik at det går litt fortere å få den. Da er den satt ned til 15 dager, som dere ser. Så jo mer penger, jo mindre dager tar det. Og dere kan da sette et budsjett på mellom 100 og 500 dollar. Så da vet dere det. Så, vi er faktisk alle på 1100 dollar allerede, så det er jo ikke feil i det hele tatt. Så nå må vi bare vente til den der informasjonsdisken gjør seg ferdig. Folk fortsetter å komme. Noen stikker, og de er... De spørker sånn som meg, sånn at de ikke vil leave meg, så hyggelig. But I don't want to go home. Det er lite toaletter til det. Har jeg ikke toaletter da? Jeg har jo det, og det, jeg har jo ikke tatt betalt for å bruke den heller. Skal vi se, vi kan sette opp en ekstra toaletter, vi må sette opp ekstra benker og litt sånne ting også, uansett. Vi har masse ballonger i hvert fall, det er helt sikkert. Så la tida gå litt randet her nå. Kanskje vi også kan snart få råd til å lage litt mer attraksjoner, litt mer veier og slike ting. Det virker som stor, folk er stort sett fornøyd, og som dere ser nå på denne Bagdadbanen her, så begynner det der svære hovedrush og går litt over da. Det er en del, sånn at ikke mange som har lyst til å ta denne her, men det roer seg litt ned. Så om de trenger noen sånn her VIP-inngang opplegg, det er jeg akkurat nå helt ærlig veldig, veldig usikker på. Men det er en god inntektsgreie i hvert fall. Hvis vi går nå på Product Management, og så går vi på Research, så ser dere at vi er på 77%. Hvis vi kjører tida igjen, da ser dere at de prosentene går ganske fort. Så jeg tenker vi bare kan vente her til vi... Så den begynner å... Den er på fullt. Så ser vi derfra. Sånn, da var den ferdig.
Da kan vi ta oss og sjekke den, og da ser vi at du har fått informasjon, kjøsk. Det er kjempebra. Så skal vi ut av denne her. Vi går inn på Shops, og vi går, der har vi den der. Det koster meg 200 000, og det er jo egentlig litt sånn småpenger nå i forhold til hvor mye jeg har. Jeg har jo ganske mye nå. Så vi tar, vi setter den her. Da har vi DAS der, og så informasjonsdisken der. Det var ikke så jævlig logisk, men det får gå. Så vi setter den der, og så hvis vi skal ha en informasjonsdesk, så må vi må ha en VIP-inngang et eller annet sted. Det gjør at vi skal rett og slett fuck opp hele den kunden her. Vi må nei, vi begynner ikke der, vi begynner her. Og her ser vi at det er en del kø, eller her, vi kan jo begynne her også for all del. For det her, det er mange folk altså. Så det vi gjør nå er at vi rett og slett gjør sånn, og så trykker vi på enable priority pass. Vi lager en inngang, place priority pass entrance. Og der kommer alltid spørsmålet, hvor skal jeg sette den? Det må jeg sette her, altså ved inngangen. Og så, nei, jo, det skal stå der. Sånn. Og så exiten, den må vi ha her, i hvert fall så nærme inngangen som vi kan få til å komme. Og der er det også litt begrenset da, hvor det kan plasseres. Der er grensa. Nei, der er grensa. Ja, de går jo nøyaktig sammen med meg da. Forskjellen er bare at de betaler ekstra for å slippe den lange køen som ender opp her. Som er i connecten. Da blir det egentlig samme prinsipp som det har vært ellers. Vi setter opp det sånn. Og da trenger ikke denne gangen å være så kjempelang. For da er det ikke så mange som bruker dette her. Men det ender av og til at det blir en del. Så vi setter opp litt sånn. Der, der, der. Og der. Sånn, og nesten. Sånn, og så har vi den der. Sånn, der var den. Så tenkte jeg at vi kanskje kunne ha det til denne greia her også. Jeg tenker at vi da sånn. Sånn, og enable priority pass. You need the information booth priority pass. Jeg har det, en dust. Hvor skal vi sette opp den da? Jeg tror kanskje jeg må gjøre litt på denne her, altså. Ok. Jeg tror vi driter i, skal vi se, enable priority pass. Jeg tror vi må rett, altså, ok, sånn. Men vi må fjerne denne kø-tingen her. For den funker ikke å ha da, hvis, ikke på den måten i hvert fall. Hvis vi skal ha sånn der, en litt smart en. For jeg må jo sette det på den måten sånn at det vil bli lønnsomt å ha det. Så brei som den er nå, det kan vi i hvert fall ikke ha. Det er ikke aktuelt. Hvis vi kan, vi prøver å ta den så smalt som mulig. Og da setter vi den her, tenker jeg. For jeg vil gjøre at det... Oi, jeg har ikke mer penger, greit. Da må jeg ta opp lån. Jeg vil ha den veien. Jeg må ha den veien, altså. Det går ikke an å gjøre dette her uten. New loan, vi tar på 5 millioner. Det holder, ja, på 5 000 er det vel. Det holder massevis. Jeg må huske 5 000 og ikke 5 millioner. Men i norske penger så er det vel teknisk sett 5 millioner, altså det er ikke helt bom det heller. Skal vi se, vi skal lage sånne her utgangting her nå. Oi, Jesus. Det var svært. De trenger ikke ha så stort. Vi skal ha den, og den går der. Og så går den sånn. Og sånn, og så må vi ikke ha det for trangt her. Men vi lager en sånn skikkelig morsom en. Og så tar vi den ned. Sånn. Sånn. Og sånn. Og der kjører vi den inn. For da kan vi kjøre priority price her.
Og så tenker jeg at inngangen for en slik prioritert inngang, den skal si high priority setter inn på. Da må de også ha en ja, jeg har jo gjort det da. Enable, ja, kom igjen da. Sånn, da har de i hvert fall den inngangen der. Disable. Hvordan, hva er det den driver med nå egentlig? Må ikke teste den på nytt og alt det der nå, eller? Jeg håper ikke det. Hvis ikke så forklarer de hvorfor jeg ikke får satt det på greiene. Den må ikke testes ned. Så place priority pass entrance, der var det nødde. Sånn. Og da tenker jeg vi setter den tydeligvis ikke her. Vi setter den her. Her skal den stå. Så nærme inngangen som mulig i hvert fall. Sånn at de som faktisk har slik pass slipper å så lenge den køen. Og så skal vi ha den andre inngangen så nærme her som mulig. Den setter vi der. Det blir sånn kind of så nærme som mulig nå. Så når vi har en gang til den, den får gå der, og så under her sånn, hvis det lar seg gjøre. Det var tydeligvis ikke så lett å få det. Så vi må fjerne den litt, sånn. Og vi setter den opp, men vi skal ha den i en større høyde enn den andre. Vi vrir den, kjører en skikkelig vridning. Jeg tror faktisk ikke det går. Det tror jeg faktisk blir veldig vanskelig, så vi må kutte litt randet. Der. Og så sånn. Og så sånn. Og sånn. Det blir veldig, veldig rart. Jeg tror ikke det går. Ok, drit i det. Kjempe, teit løsning. Hva er det den gjør? Kan den bare... Åh, come on. Ja, men bare connecte til den, du. Trenger ikke å være så jævlig kranglete. Sånn, og så skal du bare... Ja, men... Oh my god. Observer... Ja, men... Mæh! Dette var bare irriterende. Sånn! Så får vi fjerne dritten der. Og så skal du skjønne det. Og du skal connecte deg med den. Sånn. For jeg må lage en helt ny løsning her. Se, sånn, sånn. Hvis vi rett og slett... Dette gir så jævlig til mening i forhold til det med å ha en sånn her prioritert inngang. Det er en grunn til at den er prioritert. Men det må bli sånn. Sånn. Og så tar vi den ned. Så tar vi den bort. Så tar vi den opp igjen. Enda høyere opp. Hvor høyt er den nå? Ja, den må enda høyere opp. Og så kan den gå noe ned igjen. Enda litt mer ned. Og så vriver vi den. Og så vil jeg ha den opp. Kan jeg få den opp? Nei, det kan jeg ikke. Selvfølgelig kan jeg ikke det. Og så rent teknisk anlagt, det har jeg aldri skrevet det på en måte her. Så det. Jeg tenker sånn. Men jeg må ha den i høyde før den går i den svingen. Det er bare litt sånn, how, what to do. Kan gå sånn. Det kunne den. Kan det gå sånn? Det kunne den ikke. Sånn da? Nei. Ok, ok. What to do? Hvor er det inngangen? Den går der. Hvis vi egentlig bare kjører den inn der i stedet for da, det er, jeg tror det er en kjøløsning jeg har akkurat nå. Så jeg tror vi bare kjører den inn her. Sånn, sånn. Det vil den heller ikke, nei. Selvfølgelig vil den ikke det.
Ok. Det betyr at da må vi rett og slett kjøre den ganske... Vi må kjøre den ut her. Og så må vi kjøre sånn, og sånn tilbake. Jeg vet ikke om dette blir så jævlig mye raskere for dem. Tror du kommer så litt fortere frem i hvert fall? Den vil ikke det heller. Prioritert inngang, det er jo mye vits. Det er jo sånn, det ga mye mening nå. Ok. Men jeg gir meg ikke, jeg skal ha den forbaskere prioriterte inngangen deres. Men jeg må antagelig ta den. Nei, det må jeg ikke. Nå kommer jeg på noe som kanskje kan være en kjempeide. Jeg utnytter plassen jeg har her selvfølgelig. Vrir den over sånn. Får den høyre derfra igjen. Og så, bingo. Det har vi den. Så kjører vi ned på flata. Der. Sånn, sånn, sånn. Og så kjører vi den rett ned igjen her nå. Og så tar vi den på flata. Liten runding der. Og så vil den forhåpentligvis treffe der, og det gjorde den. Og bingo, der hadde vi den. Der har vi den prioriterte inngangen, og da skal vi se nå hvor mange som faktisk velger å bruke den snart. Først så ser vi her at her er det også en del kø, så vi venter litt med å lage en prioriterte inngang til den. Foreløpig. Ok, kjør på. Vi ser også at det her kommer til å fungere. Å herregud, det var mange etter det stengte. Så får vi se da hvor mange det er som kjøper sånne prioriterte greier. De som er ekstra utomodige. Så det som er greia da er at hvis dere... Når dere ser her da. Da ser dere at prioritert pass koster jo dette. Koster jo 10. Det er sånn fastpris nå. Og jeg burde egentlig kjøre den opp. For det... Det er jo GP tross alt. For at du skal slippe en drittkø. For å si det meldt. Så har vi fått sånne morsomme holdninger til sånne VIP-billetter. Altså de her synes at det er ikke mye til Luxembourg, så tror jeg som det er else. Ok, det er såpass. Denne her ble faktisk veldig populær. Vi kjører en sånn milkshake-shop her og vi. Det har vi veldig råd til, tror jeg. Så vi går inn her, og så kjøper vi en sånn der... Melketing. Cosmic Shop & Milkshake. Vi snur den. Så setter vi den her, så vi har den på avstand fra dassen. Det er jo tydelig. Sånn. Da fikk vi en ny sånn kjappe. Som vi kan kjøpe milkshake i. Det er vel ganske hyggelig for dem, tenker jeg. Og kundene lot ikke vente på seg heller. Det gikk ganske fort, det. Men ikke just need a toilet. Ja. Vi burde kanskje sette opp en ekstra toalett her. Det er en toalett når vi er... Altså, vi er faktisk 600 stykker i parken allerede. Altså, det er ganske mye. Så vi setter opp den, og... Vi må ha den... Den veien. Tenker jeg. Sånn. Da har vi en fin toalett. Der. Da har vi den ganske rett. Tidlig så var det veldig mange som trengte toaletten. Å herregud, det var ikke pent dit heller, ass. Det var en del folk som trenger å gå på, ass. Jeg lurer på om jeg ikke trenger ett til, ass. Jeg burde egentlig vurdere oss å gjøre sånn at det blir avgift for å gå på toaletten, for det er en ganske fin indekskilde, faktisk. Det hadde fungert. Hva er egentlig dette her? Er ikke det sånn der... Er ikke det bassa? Jeg trodde det var bassa. Nei, det er noe jeg var feil. Nå... Altså, dette her er en... Det er first aid, ja. Og dette er dass. Ok. Så den hadde faktisk ikke dass i det hele tatt, det er slik jeg forstår. Dette er first aid. Vi hadde faktisk ikke en dass. Ok, da skjønner jeg hvorfor jeg klaget så jævlig. Jeg trodde den hadde toalett. Men greit, det forklarte oss hvorfor det ikke var en kjeft som gikk inn på den i starten. Så vi setter opp en... De må jo naturligvis ha toalett. For faen,
Jeg har en park uten toalett. Det funker ikke. Sånn. Skal vi se. Her er det bra kø nå, altså. Så spørsmålet er det noen som kjøper sånne VIP-ting, eller er det gidder ikke folk det? For jeg har jo forrige gang jeg brukte, installerte dette her, så det var ikke noen som kjøpte det. Så det var jo ikke helt bakmål å ha det heller. Men hvis jeg kjøper det, så ser man det ved at den egentlig bare pang går rett inn der. Ja, det ser, altså den businessen, den ser jævlig dårlig i forløpet. Altså, ok, hva er det folk tenker her? This priority isn't worth that much to me. Priority parts are for suckers. Dere velger selv da, det er ingen som tvinger dere, men dere må jo stå i en kjempekø hvis dere ikke gjør det. Så det er jo helt opp til å være enkelt. Dere instantly regrubal, I'm not acquiring that long, ok. Men det ser ut som alltid, hvis du fortsatt er ganske fornøyd. Så det ser ut som det kommer flere enn det er folk som lever. Det er ganske jevnlig faktisk. Så dette her liker jeg å se. Folkens, vi er gått en solid halvtime allerede, så jeg tenker det er greit at vi avslutter derfra. Så tusen hjertelig takk for dere har lyst til å se på. Det er nettopp dere jeg gjør dette her for. Og ikke glem å trykke på like hvis dere vil ha mer i denne serien, og ikke glem å abonner hvis dere vil egentlig følge med på kanalen min generelt sett, for jeg gjør en del livestreams, og jeg gjør litt opptak og sånne ting. Det blir en god kombinasjon av livestreams og opptak nå fremover, for jeg trenger å variere litt. Dere kan følge med på Snapchat. Jeg heter Tigersager på Snapchat, og dere kan følge med på Facebook. Der er det bare å søke opp Tigersager, så finner dere meg ganske fort. Jeg er også og... Hva var det jeg skulle si for noe? Jeg er og... ikke finne så veldig mange flere steder, men dere kan ta oss og bli med på min giveaway-konkurranse. Den finner dere, eller informasjonen den finner dere i beskrivelsen som er lagt til denne videoen. Og så, kom gjerne med tips til spillet her, hvordan dere ønsker at jeg skal sette opp parken og sånne ting, hva dere ønsker at jeg skal droppe i parken, hva jeg burde hatt mer av, og så videre, og så videre. Kom gjerne med forslag til hvilke spill dere vil ha på kanalen også. Det setter også veldig pris på. Så når det er sagt, folkens, så sier jeg noe om tusen hjertelig takk for at dere så på. Og i det hele tatt. Så ikke glem å trykke på like, og ikke glem å abonner, og så sees vi neste episode. Ha det bra!